Dere er helt like i dag. Ja, vi er alltid like på rød løper. For å forvirre deg. Jeg vet hvem som er. Vi gjør det. Men tror du andre vet det? Nei. Vita, Wanda. Bra! Herregud, meget imponert. Dere er rutinert i det gamet her. Fortell litt om hva denne elfesten i kveld kommer til å bringe. Altså, det her er andre gang vi er her, så vi er ikke så rutinerte. Nei. Vi har ikke vært kule nok til å bli invitert de tidligere årene, så nå er det andre år på rad vi er kule nok til å være her. Ja. Hvorfor er dere kule nok? Nei, jeg vet ikke. Gjorde dere noe helt sjukt i fjor, kanskje, som gjorde at de bare måtte ha dere tilbake i år? Jeg tror kanskje at det for eksempel var at vi hadde en egen TV-serie. Det var da det begynte. Det var vel bare for eksempel. Det var en ganske vild podcast. Ja, den er veldig vild. Kan dere fortelle oss noe juicy som skjedde på festen i fjor, som vi ikke vet? Vi får jo bare se dere på den røde løperen her. Ja, Wanda. Jeg og Ulrikke Falk klina faktisk. Yes. Hører dere dette? Det husker jeg ikke, bare jeg så videoen dagen etter. Bare, jeg hadde de videoene. Dette skjedde. Men det er kanskje grunnen da, til at du får komme tilbake her. Hvordan var det? Hyggelig. Da var hun single på den tiden da. Du vurderte ikke å ta med kjæresten din hit i dag? Nei, jeg har jo partner in crime nummer én. Jeg har jo det privatlivet der, og så er dette åpne livet her. Det er ikke så privat, du deler jo bilder av han også. Ja, du gjør det. Ja, men alle må jo se hvor fin han er. Vita, det var ikke noen sjanse for at du tok med en date i dag. Nei, altså vet du hva, det blir verre og verre her altså. Nå har folk sluttet å spørre, fordi de vet at det er ikke noe, det er ikke eksisterende engang. Vi møtte jo dere for et par uker siden, da prøvde vi litt Tinder for dere. Da sa du at du var i ferd med å slutte. Har du sluttet? Dagen etter at jeg var hos dere, så begynte jeg å fjerne folk jeg hadde matchet med. Så nå har jeg faktisk totalt 4 matcher igjen. Men det er kvelderommet bare. Jeg skal bare ta meg en liten runde på Tinder, så går jeg ut før jeg rekker å åpne appen da, så. I fjor var det Wanda som klinet med Ulrikke Falk. Hvem er det Vita ender opp med å kline med i kveld? Godt spørsmål. Det gjenstår å se, vi må bare se hvem som er her først. Vi må jo se hvem Tinder du er da. Hvem er det du håper på å kline med i kveld da? Hvis du kunne velge. Det er vel egentlig deg, tror jeg, men det løpet er vel kjørt. Hva faen? Er dette live? Vi sender dem videre. Takk, det ble litt voldsomt det der. Takk for praten, jenter. Det der altså.